Stavanger, the most beautiful city in the world. Vi sitter her i Spania og ser på nydelig vær i Stavanger via webcam. Jeg har nettopp fått noen fine bilder fra Stavanger, så jeg tenkte jeg kunne dele med dere. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødse. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter det skap. Og det hedenskap, hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vesen det.